Men, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Nå har jeg tenkt å ha en... Oh my god, shit's just a mess right now. Jeg tenkte å ha en sminkevideo for dere. And get ready with me, not really though. Jeg tenkte bare å ha vise dere hverdagssminken min, fordi det har vært mennesker som har spurt meg om jeg kan... Om jeg kan lage en sminkevideo på sminken som jeg vanligvis pleier å bruke. And I will. My sweet babies, I will. Så da tenkte jeg å gjøre det nå, fordi ting har forandret seg litt i det siste. Beklager at håret mitt er veldig bustete. Men sånn er det. Jeg vasket i går kveld, og da blir det litt bustete når jeg slugger meg. For jeg føler ikke, ikke sant? Så det blir sånn. Jeg vet ikke om jeg skal sette opp håret mitt litt, eller hva jeg skal gjøre. Sette det opp bittelitt. Kan ta den her litt lenger opp. Kan jeg sikkert sette det opp da. Bare for å ha litt mer kontroll. Nå kom jeg på at jeg har jo egentlig ikke et speil engang. For jeg finner ikke speilet mitt. Det er liksom, det har forsvunnet helt. Hvor er det speilet liksom? Altså jeg har ikke skjønt hvor det har blitt da liksom. Det har bare forsvunnet helt, så jeg må bruke det her. Og det er ikke veldig rent engang, så... Hurra. Det får bare være, det får være håret, ikke sant? Nice, nice. Så jeg tenkte til å starte med fuktighetskrem, og da bruker jeg Clinique sin Moisture Surge Intense. Og bare legger den i hele ansiktet. Sånn, og når du ser som en svettegris, da har du fått looken, da har du gjort det riktig, ikke sant? Er det foundation? Og jeg har jo veldig tørr hud. Altså, jeg er som en veganer liksom, bare med min tørr hud. Det er sånn, jeg har tørr hud i hver video liksom, men jeg har tørr hud. Så jeg bruker som ofte Smashbox sin Camera Ready BB Water, fordi den er sånn rennende, veldig, veldig tynn formula. Ellers så liker jeg å bruke den her. Fra Bourjois, som er Healthy Mix Foundation. Den er litt for mørk, så jeg blander den med denne her som oftest da. Men nå tenkte jeg bare å ta den her i hele ansiktet mitt. Det er ikke så mye igjen av den nå, jeg har brukt den siden sommeren. Men jeg skal kjøpe en ny en snart. Den her var på salg da, jeg var heldig med det, men... Nå må jeg kjøpe full pris da, herregud. Ok, sånn ser den ut. Og så bare legger den i hele ansiktet mitt. Jeg kan ha det litt nærmere, altså. Og jeg liker bare å ta det liksom lett i hele ansiktet. Jeg er ikke noe sånn super opptatt av full coverage, for jeg har ikke noe særlig rødheter eller noen kviser eller noe sånt som jeg sliter med. Jeg har kanskje en kvise iblant, men ikke sånn super mye sånn. Stresset meg har jo en her som er gammel, men det ser jo egentlig for det meste bare ut som før flekkagrønn, og derfor den er jo sprukket, og den er bare et sår, liksom. Sånn. Og så tenker jeg å bruke som concealer, så da skal jeg ta den her. Ta en liten dert av den, ikke så mye, fordi jeg skal ikke ha så mye. Ta litt til. Og så tar jeg den her fra The Body Shop, som er Shade Adjusting Drops. Legger det... Legger litt av den sånn. Jeg er så blek, så jeg må bare kjøre på med det. Det legger jeg under øynene mine. Og highlighter liksom med det. Og det som jeg har igjen, legger jeg bare under her. Sånn. Og så er det bare å blende ut det.
Og så skal jeg legge et pudder for å sette det. Og da bruker jeg bare disse to her til å bare sette under øynene for det meste. Og så skal jeg legge litt contour. Og da tar jeg denne fargen her. Og legger på kinnbeina. Og litt opp mot tinningen. Og litt her på nesa, bare for å legge litt skygge, litt contouring. Sånn, så er det på tide med øynbryn, og da skal jeg ta brow powder fra The Balm i Dark Brown. Og en kost fra The Balm, det ser sånn ut. Og så skal jeg bare fylle inn øynbrynene mine. Veldig nøye med øynbryn, egentlig. Så skal jeg begynne på øynskygge. Og da er det altså disse to her jeg tar. Og legger på hele øyelokket. Og inn i kroken av øyet. Og så tar jeg denne her, og legger litt sånn ytterst på øyelokket, og sånn i globalen og litt sånn. For å få litt dybde. Så legger jeg samme farge litt sånn under vippekanten. Og så tar jeg disse to her, blander sammen. Det er litt skimmerød glitter i de. Og legger helt ytterst i globalen for å mørkne alt sammen. Og litt sånn på vippekanten. Kan gå på eyeliner, og da bare gjør jeg min vanlige wing, som jeg alltid gjør. Og jeg bruker Isadora sin colorful eyeliner i black. Da var det jeg gjort. Jeg kan faktisk føle at foundationen min er veldig, veldig ikke sett. Så jeg bare legger litt pudder over for å sette mer.
Så skal jeg legge mascara, og mascaraen jeg tenkte å bruke er Isadora sin Grand Volume Lash Styler i 40 Black. Jeg vet ikke hvorfor det er 40, men røs. Så legger jeg bare vipper, og da bruker jeg Revlon-vipperlimmet mitt. Sånn, og så bare legger jeg litt til mascara over der igjen. Og så til slutt så skal jeg bare legge highlighten min, som jeg elsker. Og da bruker jeg alltid denne her, øyenskyggen her fra Too Faced paletten mitt, fordi den er så fin som highlight. Og så bare legger jeg det. You see that shit, right? Det var egentlig det, for sminken, jeg håper at dere likte denne videoen her. Hvis dere gjorde det, så husk å gi den en tommel opp, det setter jeg utrolig stor pris på. Abonner om du vil, og så sees vi i min neste video. Ha det bra!